Hei og velkommen til denne innføringen i Windows 8. Som dere ser her, så er dette det første skjermbildet som kommer opp når dere har slått på PC-en og dere er på tur inn. Og sånn er standard skjermvisning. Og som dere ser, så er det klokka der, og dato, batterikon, og det er batterikonet, og det er internettikon der, som dere ser. Ja, her er vi kommet et steg videre. De fleste Windows 8 er det sånn at dere oppretter med e-postadresse, for eksempel Hotmail eller Livemail. Sånn, her er profilen som dere knytter til Windows 8. Og her ser dere navnet deres, e-postadressen, og dere skriver inn et passord som dere har til mailadressen deres, for eksempel Hotmailen eller Livemailen. Noe som er Microsoft sett. Og bildet, selvfølgelig. Ja, da er vi kommet inn i Windows, og som dere ser, så er dette den nye startmenyen i Windows. Dette er jeg vet ikke hvordan jeg skal si det, sånn meny, startmenyen til Windows. Er dette den nye, som dere ser, så ser den sånn ut bortover, med ikoner og alt sånt. Og som dere ser her, så er det kommet nå, i denne nye, er det kommet en som heter for Windows Store, eller Store, som det står her. Er det også noe nytt som er kommet i Windows 8. Og så har vi da SkyDrive, som da også er lagt inn i Windowsen, som er en nettskytjeneste fra Microsoft. Her kan dere laste opp bilder, video og andre filer og dokumenter dere måtte ønske. Og så er det kommet en ny forbedret bildevisning, er også lagt med i denne nye Windows 8. Og så er det kommet noe som heter for aksjer, eller sånne ting, også er lagt inn i Windows. Og så har du fått noen fane for sport, det er også med i den her. Og her har vi nyheter, så har vi været, og her nede ser dere tilbake til skrivebordet. Så har dere en meldingsapp, så det er litt å ta av. Og her oppe er den mailen som følger med. Og her borte er det kalender, som dere kan synke med den kontoen dere har laget dere, for eksempel Hotmail eller Live. Ja. Det var innføringen i det. Ja, her er skrivebordet i Windows 8. Den er jo lik sånn som på alle de andre versjonene av Windows, sånn som XP, Vista, Windows 7 og 8 da. De ser jo ganske like ut, gjør de jo. Så det er ikke noe annet fiksfakseri med det. Ja, her som dere ser, så er det ikon. Et ikon, det er for eksempel en snarvei, kan det være, til en mappe, eller til et program. De fleste programmene legger en snarvei på skrivebordet, som man kan trykke på. Man kan trykke på ikonet, så kommer man inn på programmet, eller en mappe man ønsker. Så det er det som er et ikon. Et ikon kan være så mangt,
Et ikon er jo sånn som man bruker når man skal åpne en mappa eller en fil. For de fleste programmer legger ikon på skrivebordet for at det skal være lettere for brukeren å kunne åpne mappa. Eller det programmet man ønsker. Og så ser vi her nede, her borte, er jo da klokka. Og masse forskjellige programmer som ligger bortover her. Nede på oppgavelinja er det. Så det er ganske også. Det er også det som er det vanlige, så det er ikke noe forskjell på XP Vista, Windows 7 og Windows 8. Nei, det er ingenting forskjell der heller. Og dere ser i Windows 8 så er det ikke noe startknapp. Den ligger skjult bakom, så vi skal vise dere nå. Nå skal vi vise dere her. Som dere ser, så kommer den opp når dere har musa mot her nede i hjørnet, så kommer den opp. Og så ser dere det kommer en ny sånn opp linja nedover her. Der har vi søk. Her er fordeling. Der er start. Det er også startmenyen. Og her er for alle enheter. Og der er Og der får vi innstillingen. For eksempel. Her blir det innstillinger for internettet, lyden, lydstyrke, tastaturet, av- og påslåing og varslinger. Så har du endre innstillinger. Det er for eksempel tilpasning og bruke, varsling, søk, dele, generell, personvern, enheter, trådløs, hjelpemiddel, synkroniseringsinnstillinger, hvis det er noen plasser du synkroniserer noe mot. Og så har du selvfølgelig Windows Update. Den er veldig viktig for dere som bruker PC. For her er det oppgradering, og som vi ser her, så er det her man søker og holder på Windows oppdatert. Og det er veldig bra for å holde den oppdatert, for da beskytter man PC-en mot virus og alt sånn. Så det er veldig bra. Så det er ganske bra. Og som dere ser når dere er inne på en meny, inne på en sånn app, så går dere opp i hjørnet og trykker, så får dere fram det siste brukte appen. For eksempel skrivebordet nå. Går vi tilbake hit. Ja, så da har dere fått forhåpentligvis en liten innføring i Windows 8. Og vi kommer tilbake med flere videoer i senere anledning. Takk for meg.